I dette huset bor søsteren min. Hun er 17 år og har en liten baby. Babyen heter Nasima. Mannen hennes har flyttet fra henne. Hun må klare seg helt alene med Nasima, og har ingen jobb. Jeg prøver å hjelpe henne så godt jeg kan. I Bangladesh er det spesielt mange jenter som ikke har det så lett. Heldigvis pleier søsteren min å gå på møter sammen med de andre unge jentene i nabolaget vårt. Her snakker jentene sammen om problemene de har, og så lærer de om rettighetene sine. Søsteren min er alltid i godt humør når hun kommer hjem fra disse møtene. I Bangladesh er det ikke vanlig at jenter jobber, så fattige familier har ikke råd til å ha jentene sine boende hjemme hos seg. Dette gjør at fattige familier med jentebarn må gifte bort jentebarna, sånn at de kan få en mann som betaler for henne. Derfor er det mange jenter som blir tvunget til å gifte seg veldig tidlig. Noen gifter seg selv om de er barn. Sangen som jentene synger handler om at det ikke er lov til å gifte bort et barn. I loven står det at det ikke er lov til å gifte seg før man er 18 år, og at jenter har like mye rett til å gå på skolen som gutter. Det handler også om at jenter kan jobbe og tjene penger, sånn at foreldrene har råd til å ha dem boende i huset sitt, og slipper å gifte dem bort. Jeg håper at søsteren min får seg en liten jobb, sånn at hun og jenta hennes kan få et trygt liv. নির্যাতিত হতে চাই না আমি অধিকার